Nej, så tjukt du har blitt. Ja, du har pinat du lagt på dig hit. Och så du som var tynn som en höffelflis, nu har du blitt heit som en julegris. Nej, så tjukt du har blitt. Nå må du pina du slanker deg litt. Har du det bra, åssen står det til? Det var lenge siden sist.